Elle est où? Ouais. Comme là aussi, qui va pas le poter, H. Ah, comme. On se prend un bol, là. Bouti gata. Parle de toi. Nei, ja, skal jeg kaste ut her? Har du noe torch eller noe? Nei, tar den i lufta. Det går bra. Okay. Ja da. Så var man her. Ja, litt tid av meg så her. Ja, fy. Nå brenner i bollen der borte, vet du. Det er, det er en, det er en på, ute i fjellet med pickaxe. Den veien her går nå, bak den stedet. Vi vil finne dem. Ja, han, er, han springer enda mer mot basen nå. Ja, han er bak det fjellet her. Jeg kjenner bare som en galing. Men det står en naken fyr rett her til venstre for deg. Ja, han er naken her. Det har han nesten pushet nå. Ok, vet du. Jeg skal være klar for han som kommer ut av basen sin her nå. De åpner en dør her. Jeg tror han er ute faktisk, fra basen her. Er dere naked, eller? Vi er ikke naked. Nei. Det er en naken i disken, eller det er der, kanskje? Hvem er det? Det er en naken utenfor døra. Jump check. Ja. Seid, men nå går han inn, ja. Nei, drepte noen åpne døra. Nice! Nei, det er lock da. Det er lock, så pass på. Naken bak deg. Å, døra! Jeg er inne, jeg er inne, jeg er helt inne. Ja. Ja, de har granat og sånt. Ja, de har lukket døra. Ja, men det ordner seg. Det er armor og alt da, vet du. Nice, nice. P2. Ja, ta P2'en sammen, altså. Jeg har den, ja. Kom og åpne fort der. Ja, det er vel. Du er utenfor her nå, eller? Dere kan si hei til han. Jeg er utenfor, ja. Hvem løper? Det er du, eller? Ja. Jeg driver og bekker døra. Det som kan være litt slitsomt med å ha et annet team i nærheten er liksom...